Hei, jeg heter Liv, og jeg spiller Penny i Penny på Mars. Hvis du ikke har sett på før, hvor har du vært da? På Mars? Uansett, jeg er her for å gi deg fullt referat fra det som har skjedd. Så. Penny kom tilbake fra kostskole, og bestevennen hennes, Camilla, var helt... Jeg savnet deg så mye! Camilla kunne ikke stoppe å snakke om gutten hun møtte på sommerskolen. Min Sebastian, drømmeøyne! Så sa Penny at hun også hadde møtt en søt gutt. Tror du på kjærlighet ved første blikk? Fortell meg alt sammen! Men det Camilla og Penny ikke visste, var at de likte den samme gutten. Det ble litt pennlig, dårlig ordspill. Da Kami pekte ham ut på første skoledag på Mars. Det er virkelig ham! Så Penny prøvde å skjule følelsene sine veldig lenge. Så da Kami skjønte det, ble hun sint. Men hun ville at Penny skulle være lykkelig. Så Penny og Sebastian ble forelsket. Du ser superfet ut! Penny måtte holde på en større hemmelighet da hun var på Mars. Ingen kan vite at du er datteren min! Og hvis hun ville fortsette å gå på Mars, måtte hun holde identiteten sin skjult. Så dermed fortalte hun ikke til Sebastian hvem hun egentlig var. Og som om det ikke var nok. Er du klar? Klar for å ødelegge sukkerspinnland. Hun prøvde til og med å ødelegge audition til avslutningsshow. A.k.a. Det store. Typisk Lucy. Men Lucy feilet stort. Her har vi vår Julie! Og rett før de gikk på scenen, sier Sebastian... Penny, pappa hadde rett. Bakia stjal sangen og ødela livet hans. Hun kunne ikke fortelle ham at hun var datteren til Bakia. For å toppe det hele, har Penny en stor hemmelighet for moren sin. Penny tror hun endelig har funnet faren sin. Han kom til og med for å se Penny i forestillingen Det Store. Og Penny visste ikke at han var der. Men da Penny og Sebastian var ferdige med sangen sin... Jeg er her... Bare som mamma. Hæ? Penny, jeg er så stolt av deg. Pennys store hemmelighet var ikke hemmelig lenger. Men hva vil skje nå? Får Penny noen gang møte faren sin? Er dette slutten for Sebastian og Penny? Betyr det at Sebastian og Kami blir sammen? Kommer faren til Sebastian til å konfrontere Bakia om den stjålne sangen? Det var mye drama å gå gjennom. Jeg må hvile meg litt. Så nå som du er oppdatert, pass på å få med deg den nye sesongen av Penny på Mars, bare på Disney Channel.